Nej, ja, men hej, du står her og... Hvad tænker du på? Hold på, er det din bil, som står her? Nej, jeg er fejl. Ja, du er. Ja, jeg er fejl. Du kører polisbil, altså? Ja, jeg er fejl. Det er falsk polisbil. Er det falsk polisbil? Ja, det er rumt det. Ja. Parkerer bare at du vil. Du kjenner det på griselukten. Ja. Har du kjørt Oslo hit uten lys og? Ja, Oslo hit. I polisbil? Ja. Å, fy faen. Bare blålys. Hvordan kom du gjennom tullen i dag? Var det ingen tull? Nei, det var ingen tull. Du har kjørt? Ingen tull. Du kjørte gamle veien da? Kjørte jeg gamle veien, ja. Har du diamanter for noe? Diamanter? Nei, hjemmebrent. Hjemmebrent, ja. Ja, det forstår jeg. Det er stor etterspørsel i Sverige at det er hjemmebrent. Men det står polis over der. De kjørs. Det har polisen her. Det har de. Kjenner du de? Nei. Hva har de i kveld da? Ja, vi synes det. Let's go. Ja, hva synes jeg? Åh, der står onkel blå. Onkel. Hei da. Hej man. Men her kommer jeg og i løghold. Aha, cykelmafian, cykelmafian. Nu skal vi dra. Ja, skal vi dra. Ja, skal du. Skal du dra hjem? Har du kjørekort? Nej. På de som står der? Nej. Nej, jeg står der. Du vil tage kontrol nu, vet du. Kontroll. Har du lykt på? Vi kommer dra, for vi gir dem. Har du lykt på sykkel? Vi får gå hjemme nu. Ja, ok, lykke til da. Og det er gøtt. Kjør forsiktig. Det er ikke polisen tar det. Ja, det er gøtt da. Nå kjører han. Ja, vi har raket bil her jo. Ja. Skal vi se. Håper sånn. Hei, men, altså. Nå ser jeg nå komme en dag av bine. Bakgrunnen. Det till och kör så sent på natten. Det kan inte till och det. Så jag stängde om på natten. Ja, det är lugn kväll i kväll. Det ser inte något speciellt här. Inget speciellt här. Inget speciellt. Yeah, I'll do it.